Vi har vært så heldige å komme hit til den japanske ambassadørens residens, og vi har heldigvis med oss Tomo, som jobber her. Hei, Tomo. Han kjøkkensjef, og han skal lære oss å lage sushi. Det jo alfa og omega her, hvor ren og pen man Så her får vi altså da utdelt handsker. Okay, so we start with the rice. Right. Do you have the rice over there? Yes, I have the rice here. Mm. Yep. Hva gjør jeg hvis ikke jeg har en riskoker hjemme? Hva gjør jeg da? You can use the casserole, yes. For example, one cup of rice and then one cup of water. Like mye ris og vann. Mm. Kok risen, høy varme, sett på lokket, skru ned varmen. La nå koke på 40 minutter, og så tar du av varmen, og så bare lar den stå der i 10 minutter til. Og så har du da en sticky Japanese rice. Og nå, now what's gonna happen? You're putting in vinegar? Yeah, vinegar and sugar and salt. Dette her altså da en blanding av this is Japanese rice vinegar, right? Det altså ris, eddik, sukker og salt, en blanding. How much sugar and salt is in there? CC vinegar and 55 gram of sugar and 18 gram of salt. Åh, det var altså veldig, veldig nøyaktige tall. Dette skal vi skrive ned, sånn at dere kan se det under her sånn. Eddikblandingen og risen blandes nå godt. Ok. Nå. And then so we have to cool it down. Ok. Oh. Aha. Så nå det altså en veldig manuell nedkjølingsprosess. It's been cooling down. What happens now? And then so we have to rest. About 20 minutes or 30 minutes. Okay, så nå må det her må da hvile i 20-30 minutter før vi kan gå videre. Men vi har han har heldigvis sett på Ingrid Espelid Hovig, så vi har juksa litt, så vi har prepared rice already. Okay, and now we're gonna make the sushi. Yes. I mean, you're gonna need some fish. Yeah. All right. What do we have here? The salmon. Mm-hmm. And then yellowtail fish. Yellowtail. Yeah. Det tunfisk, tuna. Reker. De kokt, og så de delt på midten, og så de bretta ut. Og så har vi også her tunnfisk. Jeg vet at det en sånn 4 eller 5 trins greie når du lager denne, når du lager de små sushi-greiene. Litt vann og eddik som man har her. Ja. Mm-hmm. Like this. Okay. Yeah. And then grab the you grab rice. Rice. Yeah. Mm-hmm. Mm. Så tar du fisken. Fish, salmon. Mm. Og så tar du den sterke wasabien. Wasabi. Uh-huh. Som du får kjøpt i butikken nå. Legger du den på og former den med hendene sånn, ja. You think I can do it? Yeah. You sure? Yes. Okay, da prøver jeg også. Først var det jo veldig enkelt. You dip your fingers like that. Throw the fish. Fisken. Like that? Like that? Yeah. And then use that thumb. Two. Oh yeah, that's right. Ja, det er det de sier i Japan, de aller fleste, at Kristoffer, han fikk det til på første forsøk. I hvert fall veldig nærme. It's quite good, eh? Mm-hmm. Was it quite good? Yeah. Can I make another one? Ja, altså dette faktisk ikke helt umulig å lære seg på ingen som helst måte, and especially when I had Tomo as a great teacher. Og det ikke umulig for deg å lage det, fordi at jeg kan lage det, og når jeg kan lage det, da kan du også lage det. Vær så god.